Anders. Onsdag står Alcudia på motsatt side. Knalltøff kamp, treningskamp der. Lag som kjemper om opprykk fra tredje divisjon her nede. Par ligger over de gutta her spiller i. Hva er det du tenker inn mot den kampen der? Jeg tenker det blir en fantastisk kul opplevelse. Det blir en tøff kamp, og men det blir kjekt å møte så godt lag og teste nivå. Det har ikke blitt så mange kamper på deg enda, men kampen her er en kamp du virkelig kan få vise deg frem i. Ja, det helt riktig. Jeg gleder meg til å spille kamp. Det synes jeg det kjekkeste med fotball. Og håper vi spiller en bra kamp, og vi går derfra med kjekke opplevelser. Hva er det som blir viktig for deg inn mot den kampen der? Hva er det du tenker på i forhold til dine egne prestasjoner? Jeg tenker bare å slippe meg løs og ha det kjekt og gjøre det jeg er god på. Og så dagen etter så reiser du til Manchester. Der blir jo en del kamper der også mot litt annen motstand igjen. Jeg vet ikke helt hvilket dag enda, men litt internasjonal motstand der også. Hva tenker du mot den turen der? Nei, det blir også kjempekjekt. Det blir mange kamper, og jeg satser på at det blir en fin tur og mange gode kamper. At vi spiller bra sammen, og vi drar derfra med en kjekk opplevelse. Ja, for der også blir det jo litt annerledes enn den spanske kulturen på fotballen. Her nede så er det litt mer den vinner for enhver pris, og litt den filmingen og litt sånn forskjellig, mens der så blir det kanskje mer de tøffe duellene som vi har vant hjemmefra også. Ja, det blir nok tøffe tak mot engelske lag, og så må bare vise de at vi er sterkest, og vi må ikke tro de kan banke oss, liksom. Nordmenn er tøffe, vi også. Ja, jeg ser vise de. Selvfølgelig.